Ok, dette er min hemmelighet til å holde deg varm på hendene i vinter. Dette er Hitec Nordic varmehandsker. De er litt tynnere enn de varmevottene jeg har fra Hitecs fra før. Men når disse kom nå, så måtte jeg bare slå til. De er perfekt for tiden mellom høsten og vinteren, når kulda ikke biter så hardt ennå. Jeg tok med de tykke vottene på en skidag, og vet dere hva? Det ble faktisk rett og slett for varmt. Så disse handskene er akkurat passe for å holde varmen uten å bli overopphetet. Og de er perfekte til aktiviteter som å gå på ski, sykle, ri eller bare gå en tur. Handskene er også en redning hvis man har en litt eldre bil uten rett varme. Da er det veldig greit å ha litt ekstra varme på det kalde rattet. Med tre justerbare varmenivåer og en god, tynn passform får jeg all varmen uten at det blir for klumpete. Disse handskene er laget for aktiv bruk. De er pustende og vannavstøtende, så hendene holder seg tørre uansett vær. Og sjekk dette! De er også touch-skjermvennlige. Perfekt når jeg vil scrolle litt uten å fryse fingrene av meg. Så hvis du er lei av å fryse på hendene i vinter, eller bare vil ha det litt mer behagelig, prøv Hitec Nordic varmehansker. Møt vinteren med varme hender. Du finner den hos Enkle Riller.